Take One. Ja, selv om ikke alle har hørt den rocken jeg representerer, så tror jeg vel kanskje at de fleste har hørt Alt for Norge. Jeg ringte faren min og sa at jeg skulle synge på en låt som het Alt for Norge, og jeg sa jeg var usikker på om jeg skulle gjøre det. Jeg skulle bare drive med rock. Så fatteren at nei, du må gjøre det sånn. Hvis du ikke gjør det, så er du idiot, sånn. Det ble jo en suksess. Norge er et vakkert land. Fjell og dal, hav. Første bandet jeg hadde, da var jeg 9 år. Jeg var yngst. Det var ingen på min alder som drev med musikk. Jeg ville jo leve profesjonelt som artist. Det visste jeg jo ganske tidlig. Og da var jo ikke Norge kanskje verdens navle, da. Og så kom da Masterplan, som ble det gjennombruddet, da. Det var jo Billboard-plasseringer og så videre. Og da fikk jeg veldig mange tilbud etter det. Det var jo egentlig en luksussituasjon. Jeg har jo vært mest i utlandet og jobba, og veldig lite aktiv i Norge, egentlig. Det har jo selvfølgelig vært litt trist også, så det er å være med i Melodi Grand Prix nå, det er jo egentlig en perfekt timing, da. Nå har jeg vært ute og erobra verden, til å komme hjem til gamle landet og gi jernet. Jon, Fate Bloody Fate. In the midst of the rising sun, a thousand warriors bled as one, for their honor the kingdom come in paradise. Live and breathe amidst so real, written words on faded sheets, and we fall like flocks of sheep to the bitter end. Nothing learned and nothing gained, through the ages of being framed, kill our only God's name. Are you feeling my rage? Throw this out of your cage, it's time to turn the page. Will human race ever learn? Rock'n'roll i MGP!
full fyring heim hos Jørn. Jørn, hvem er det du er der sammen med? Hvem er det du feirer med nå? Du, nå er jeg på Råholt, altså forbi Gardermoen, og, ja, og jeg er sammen med gutta i bandet her nå. Jeg er sammen med Øyvind Støren her, og vi har trommisen her, Erik. Vi har, det er da huset til Kjell... Kjellebassen. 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 Kjell Folke Karlsen, tatt med gitar. Det er fantastisk. Vi var samlet her i kveld for å kose oss. Vi har bakt kaker og... Men Jord, hvordan var følelsen når du så... Hvordan var følelsen, og hva tenkte du når du så telefonen riktig nå? Altså, hvor overrasket ble du? Nei, vet du hva? Vi synes det var veldig mange bra låter her. Vi synes det var utrolig mange sterke bidrag. Så vi tenker vi er litt sånn sjokkert. Og vi synes det er vi er veldig stolte nå og veldig glade for at det her skjedde. Den mobiliseringen som har vært hele Norge, og ikke bare Norge, men også utenfor Norge, det har vært helt vanvittig. Så vi tenkte liksom at ja, går vi ikke videre, så blir vi kjempefornøyde uansett, for det engasjementet har vært helt utrolig. Men det å kunne nå si til alle de folka, Yes! Det gikk! Det betyr... Men er du klar nå, Jorn, for å være med i finalen av deg på lørdag da? Ja, jeg er klar akkurat nå, men vi blir klare. Liksom har Leidesten sa en gang, vet du. Turnere coast to coast, vet du. Vi blir kjent, vet du. Hva bringer du til finalen da, Jørn? Det var jo litt av et rockershow sist. Går du for same procedure as in delfinalen, eller drømmer du om noe mer enn noe annet? Nei, altså, vi må jo bare gjøre det samme. Jeg tenker at vi må gjøre enda bedre, da. Nå er det sånn at altså, hvis du driver med musikk, så er du liksom din verste kritiker. Sånn at jeg tenker at det vi har gjort før, det må vi gjøre enda bedre. Så nå må vi bare nok en gang gi hjerne og vise at Faith Bloody Faith fortjener å vinne Melodi Grand Prix. Jeg hørte plinga i telefonen der hos deg, Jorn, og det er mange som vil gratulere, og det må jo vi også gjøre da. Gratulerer så mye! Og for en mandag det ble! Ja. Jorn, for en mandag! Hva sa du? For en mandag det ble! Ja, mandag, det her er jo, nå har vi liksom, jeg skal ikke liksom reklamere for det, men her er jo litt godt i glass. Ja, det er klart det! Ja, det her er jo... Det her er jo en, altså den mannen her er jo en lørdag. Ja, ikke sant. Det er for oss. Vet du hva, jeg tenker at du sier gratulerer noen gang, og så ønsker vi oss et siste jubelbrøl fra deg og hele gjengen på Råholdt der. Ok, 1, 2, 3